TV Øst sender direkte fra Norges største hesteshow, Norwegian Horse Festival, fra Norges varemesse på Lillestrøm. Her sendetidspunktene. Onsdag 20. februar sender vi fra klokken 19.00 til 21.00. Torsdag 21. februar sender vi fra klokken 15.00 til 23.00. Fredag 22. februar sender vi fra klokken 12.00 til 23.00. Lørdag 23. februar sender vi fra klokken 12.00 til klokken 21.00. Søndag 24. februar sender vi fra klokken 11.30 til 17.30.